Ja, i dag er vi på ny tur i skogen. I dag skal vi prøve en plass jeg er relativt godt kjent, og vet muligheten er jeg for stor ørret. Så det blir spennende å se om vi klarer å lure noe pene ørretter i dag. Sitter en knallfin aura. Å fy! Skal vi slippe ut denne fine ørreten? Skal vi se her. Her er den. Nedi. Skal vi se. Se på denne. Knallpen! Skikkelig god og fin og rund. Skal vi ta og slippe den ut her. Fader. Den er fin altså. Litt treg enda. Ja. Der dro den. Det er gøtt. Det er gøtt. Jeg sitter og jammer en til. Skal vi se her da. Ja da. Det er mindre, men. Skal vi se her. Vi har tatt en fin ørret. På den. Pen og fin. Skal vi ta og la den gå ut her. Jeg drar den. Knallfint i skogen i dag. Den er verdt det. Den er verdt det. Har vi tatt en fin aure til? Skal vi se her da. Skal vi se. Litt spillmil. Se på den. Knallfin. La den gå. Jeg dro den med en gang. Ja, har det en ny knallfin halvkilos. Jeg fikk jo så klart ikke på kamera da, når jeg hadde den på, men se på denne. Åh, fy fader. Skal jeg la den gå ut her? Skal vi se. Ja, sjekk han. Aura. Ja, det tok en knallpen aura. Skal vi se om vi får den opp her. Sjekk den. Skal vi la den gå ut i elva da. Første kast igjen.
Oi! Der sitter den. Den er fin den nå, tror jeg. Skal vi se da. Å, dæven kjære han er. Ny fin øre. Knallfin øre. Skal vi se her da. Ja da, den var ikke så stor. Den var fin. Knallfin øre igjen. Fin ørret. La den gå.